Velkommen til DNB Markets web-tv. Mitt navn er Espen Grønstø, og jeg er daglig leder i Investec. Investec jobber med forskning innen behavioral finance og teknisk aksjeanalyse, og leverer analyser til både private og institusjonelle aktører, blant annet DNB Markets. Jeg skal derfor gå gjennom i dag hvordan du kan bruke teknisk analyse som en investorstrategi. Investorstrategien baseres på middels risiko, men risiko er individuelt, og det er viktig å gjøre seg på mening i forhold til hvilken risiko man ønsker. I investorstrategien så bruker vi en kombinasjon av teknisk og fundamental analyse. De fundamentale verdiene som er i et marked, bransje, aksje, slik som styringsrente, produkter selskapet leverer og ledelsen, forandres relativt langsomt. Men investorenes oppfatning og forventninger av disse fundamentale forholdene endres kontinuerlig. Det betyr at vi kan se store kursbevegelser i en aksje uten at det finnes nye fundamentale forhold. Den fundamentale analysen gir oss derfor trygghet, mens den tekniske analysen brukes som timing. Det betyr at fundamental og teknisk analyse utfyller hverandre og en viktig del av investorstrategien. Vi ønsker å utnytte svingningene, langsiktigheten og verdiskapningen i markedet. Vi starter derfor med å vurdere markedet. Vurdere eksisterende portefølje, skanne markedet for nye kandidater, før vi beslutter bytter. Det vi da ser etter er aksjer som ligger i en positiv trend, positiv volumbalanse, signal fra formasjon. Vi gjør en fundamental vurdering, har vi tro på selskapet, kjøper innsiderne eller selger de. Dette kan gi oss viktig indikasjon på om personer som kjenner selskapet har tro på videre positiv utvikling. Når vi skal se etter kandidater, er det viktig å vurdere hvilken risiko vi ønsker. Hvor mye svinger aksjen? Hvordan er likviditeten? Hvor mye som handles i aksjen? Jeg har her valgt aksjeutvelgelse på middels lang sikt blant de 30% mest likvide aksjene. Deretter går jeg gjennom aksjene og ser til hvilken som passer best opp under mine kriterier ut ifra trend, formasjoner, støtte, motstand og volum. Her har jeg et eksempel på Opera som jeg valgte ut. Aksjen ligger i en stigende trend og videre oppgang innenfor denne indikeres. Vi har hatt et falsk signal fra en dobbelt topp. Dette er neutralisert når aksjen kommer tilbake i den stigende trenden. Vi ser også at det er en rektangelformasjon under oppbygging. I tillegg har aksjen en positiv volumbalanse, og dette styrker aksjen på kort sikt og trenden som den ligger i. Vi har et viktig støttenivå ved 35 kroner og 80 øre, og vi har derfor et konkret nivå. Hvis aksjen skulle falle under dette, neutraliseres kjøpet vårt, og vi må finne en ny kandidat. Faller aksjen under dette nivået, ser vi også at den positive trenden er brutt. Innsiderne er nøytrale, og vi har ingen store innsidesalg. Volatiliteten, svingningene er på medium risiko, likviditetsrisikoen er lav. Dette gjør at aksjen passer min investorstrategi. Vi ser også at den ligger på en fundamental kjøpsanbefaling, noe som styrker det tekniske bildet. Jeg beholder da aksjen i porteføljen så lenge den ligger i den stigende trenden, og avventer til jeg får et salgssignal eller finner en bedre kandidat. Så med utgangspunkt i trend, formasjoner, volum, innsidesignaler, anbefaler jeg en portefølje på 5-8 aksjer, og skifte aksjen etter nye og bedre kandidater eller endring i signal. Jeg håper dette ga en enkel forklaring på hvordan du kan bruke teknisk analyse som en investering- og investorstrategi, og at det kan hjelpe deg til å finne mange interessante kandidater og så videre fremover.